Saken er utsatt. På bystyremøtet på mandag ble det vedtatt at planleggingen av brannstasjonen på Larvik skulle utsettes igjen. Beslutningen falt ikke i smak hos flere av beboerne som holder til på Larvik. Jeg synes det er trist at det blir utsatt igjen og igjen. Det går veldig lang tid før vi faktisk får den parken på plass, og det er jo det som er det viktigste for oss. Så det synes jo vi selvfølgelig er veldig synd, og når det har vært et såpass stort folkelig engasjement, så er det dårlig, synes jeg, av bystyret som er valgt av folket, at de ikke hører på de som bor der borte. Flere av politikerne var heller ikke fornøyde etter en så jevn avstemning. Nei, det var jo ikke det SV hadde ønsket. Vi har jobbet hele dag for å finne en enighet som kan sørge for at en får bygd park i Larvik og ikke en brannstasjon. Nå må vi satse på å ta kampen videre neste gang saken kommer til bystyret. Med håp om at vi kan vinne, men jeg tror at det som skjedde i kveld gjør det vanskeligere enn hvis vi hadde fått flertall i dag. Det er jo på en måte i og for seg greit, men på en måte ikke også. Sant? Vi i Venstre hadde jo ikke ønsket at vi skulle gå videre med Larvik-alternativ i det hele tatt. Nå blir det det, men det som er fint er at vi får utrede flere ting, flere tomter, og da får vi da komme tilbake til i neste behandling. Da kan det fort være at vi får utelukket den Larvik-tomten likevel, det er det vi i Venstre håper på. Så vi hadde håpet at vi i alle fall i dag fikk et vedtak på at det ikke skulle bygges stasjon der nede. Nå er det jo helt usikkert hva det blir.